Det er så kjekt å se at det er så god stemning her. Stands, gratis kaffe, klassisk gløs. Mitt navn er Kentaro, jeg går på energi og miljø i 3. klasse. Og jeg er her på Campus Gløshaugen på første skoledag for førsteårsstudentene. De så litt nervøse ut, men det minner meg bare om da jeg selv først begynte her. Det var så mye som skjedde. Jeg var kjempespent og nervøs. Det å bare flytte til en helt ny by der du ikke kjenner noen, jeg syntes det var en utfordring. Men det er en veldig gøy utfordring da. Jeg kan nesten lese tankene på de som går rundt omkring her. Kommer vi til å finne venner for livet? Kommer matten til å være helt vanvittig vanskelig? Hvordan vasker jeg klær? Men dette her var jo egentlig også en ganske fantastisk anledning. Den gyllene mulighet til å få en ny start. Blanke ark. Det var en del jeg tenkte på de første dagene og ukene, men tydeligvis så har livet en tendens til å gå helt greit, så lenge du gjør ditt beste. Ding dong. Hallo? Hei, det er Kentaro. Hei, det er andre etasje, og den metalldøra. Ja, som når du har heisen i ryggen. Jeg må banke på alle dørene, jeg. Hei, hei! Velkommen til my crib! Jo, takk! Hva linjeforening går dere? Vi er Volvox Alkemisten, så det er linjeforeninga til biologi, kjemi, bioteknologi og årsstudium i kjemi og biologi. Jaså, og hva slags gjeng er dette her? Dette er venninne jeg studerer med, så ja, vi skal være faddere på nytt for andre gang. Startet 3. året nå, og bachelor i biologi. Hva er planen for dagen? Sikkert vaske litt rann etter oss, og så går turen til Gløshaugen, og så ja, møte fadderbarna, introdusere dem for hverandre. Ja, det vanlige som er under første dagen. Yeah! Så ja, det blir bra. I dag så ville jeg egentlig bare sjekke ut stemningen her på campus med studiestart. Kanskje få tid til en liten arbeidsøktøy, sannsynligvis ikke. Men jeg skal høre med hun Anusha etter hvert om hvordan det gikk med faddergruppa hennes. Så skal jeg gå senere ned til sentrum for å treffes med folk over kaffe. Det blir koselig. Ikke veldig produktivt, men vi har så vidt begynt på semesteret. Hva forventer du av meg? Jeg skal ta oss og stikke innom energi og miljø sin immatrikulering, bare for å se hvordan det går. Har dere hatt en sånn presentasjon med fadderbarna? Ja, presenterte oss selv foran fadderbarna, så de virket veldig søte og snille. Aha. Så ja, hadde litt navnerunder, favorittfrukt, det var han. Ja. Ja, virker det som de er klare til fadderuka? Ja, og hvis ikke så blir det. Vi skal passe på at de kommer til å bli klare, så det blir bra. Nice, det høres bra ut. De gleder seg sikkert. Dere gleder dere. Ja, yes. Det blir bra. Det virker som folk har fått en god start på semesteret. Det er bra. Jeg gleder meg til å komme meg ordentlig i gang, jeg også.
Okej, okay. Så man bara dyppa i som vann liksom. Ja, du dyppar var alltså. Hej hej hej. Nå är jag här i Trondheim torg sammen med Dan som går rådgivning om voksnes læring tredje året. Julie som går biologi på første året. Og vi har tenkt å dra til en sånn kafé og bare sitte der og kose snakke. Yay! Let's go! Wow, det lukter så godt her! Og har lyst på kanelbolle, har lyst på kokos. Jeg fikk lyst på denne her. Ja. Tusen takk. Takk skal du ha. Så har du boller også. Du kan ikke miste deg kaffe. Ja, det var tragisk. Så war-greier. Ok, da har vi det. Hva med det? Jeg har teket på studiet nå, enn det jeg hadde første året mitt. For første året søg jeg. Da visste jeg ikke hva jeg gjorde. Jeg bare skrev for å skrive. Skjønte egentlig ikke helt hva jeg skrev om og sånt. Men nå er jeg mer sånn, nå vet jeg på en måte hva jeg skal skrive for å oppnå et karakter som jeg har lyst på, liksom. Whatever, så lenge det er MC. Så er jeg fornøyd. Men jeg merker jo at det er ikke karakter som er alt for noe. Nei. Sånn, jeg tror sånn verb og ting man gjør uten noen studie er veldig viktig også. Når det kommer til å skaffe seg jobb og mat. Ja. Så verb. Ikke være skeptisk. Nei. Tast deg inn i det. Mm. Men ikke for meg selv. Hva det har gjort. Du må huske at du studerer også. Det må du faktisk huske. Nam! Nå må du zoome inn på den dialogstil som bare... Wow! Jeg vet ikke hva annet... Jeg vet ikke, det er jo ikke... Det er så vanskelig å si hvordan man skal være en flink student også, på en måte. Ja, jeg tror det er veldig, veldig individuelt. Altså, mange liker gruppearbeid og snakk foran folk. Jeg liker ikke det. Jeg foretrekker liksom å sitte for meg selv og lese og på en måte ha en veldig sånn spesiell studieteknikk, mens folk er utrolig forskjellige. Ja, så er det noen som elsker å dra på forelesning, altså, for eksempel, men jeg er ikke egentlig den typen. Jeg faller ikke. Jeg bare soner helt ut. Ja. Så da må jo jeg sitte og lese på det selv egentlig, eller bare lese. Da ser jeg heller bare gjennom powerpointene deres i etterkant. Det var veldig individuelt hvordan man lærer. Ja, det er det. Du må bare finne din egen studieteknikk. Ja, selv om det er noe med å finne på selv, altså finne ut selv hva som er best måte å lære på. Mm. Så det er sånn også at jeg lærer mye av andre, så hva funker for deg, og så kanskje jeg også skal prøve det. Ja, det er det. På VGS så føler du allerede at folk bestemmer alt for deg, egentlig. Ja. Og så plutselig blir du kastet inn i universitetet, og så er det sånn, whatever, gjør det du vil, liksom. Så lenge du gjør det du skal, på en måte, sånn, ja. Så er det opp til deg hvordan du gjør det. Ja, men det er jo derfor man må... Det er en luksus, egentlig. Ja, det er jo psykologisk, men det er derfor man må ha sånn disiplin også. Ja, det er, ja. Det er veldig lett å liksom ikke gjøre noen ting. Hvis man ikke har den disiplinen om at i dag skal jeg gjøre det, og denne uka her skal jeg gjøre dem og dem oppgaven. Det er ingen som merker om du ikke gjør det, sånn, egentlig. Da ødelegger du for deg selv. Ja, du faller jo bare. Ja, for når du kommer til eksamensperioden, så sitter du der og stresser som faen, for du ikke gjør noen ting, da. Så noe må man gjøre. Ja, ja, ja. Så nå har vi oppskriften fra en ideell student. Ja. Hva er en fin måte å avslutte denne samtalen? Det var en fin samtale! Ok, hvordan avslutter vi det da? Åh, shit! Jeg må rekke bussen! Og så legger jeg fra mobilen din! Du må rekke noe. Ja, det må jeg faktisk. Ja. Det må jeg faktisk. Så da vi må stikke? Ja. Jeg må rekke noe jeg også. Alle må rekke noe. Alle må rekke noe. Vi er studenter, vi har noe å gjøre. Vi har ting å gjøre. Ja, så da må vi... Og bollen vår. Bollen vår. Da kan vi donere til noen. Løpe ut av det. Ja, vi har bollen. Sånn, da var dagen min over. Jeg håper dere nye studenter hadde en knall start på studentlivet. Hvis det er noe dere lurer på, så er det bare å ta kontakt med oss på Instagram. Eller slenge inn en kommentar i kommentarfeltet. Og til dere eldre studenter, velkommen tilbake. Kjekt å se dere igjen. Dette her blir skambra. Jeg gleder meg. Vi ses. Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long.